et kjøtt video her, et kjøtt innslag. Jeg sitter her og rettleser. Det kvar vi fotlar fer nu, altså det sørste fer jøknon. Og så hittar jeg her Joda vi har, J-O-D-A-H. Og jeg husker jo om alle disse årene og i Bibelene, King James, som enda vi har. Og så det først og fyrir god brøyde navnet tja falskje, det var god brøyde navnet tja Paulus. Han lett Saulus, så ble til Paulus. Kefas ble til Peter og sånt. Jesus brøyde tja navn. For jeg gjør dem noen identitet, og ser. Abraham og Sara ito, Abram og Sara, Sarai, Abram og Sarai. Og så bardes god vitte her, han gav dem lyfter, og de måtte boja, og det kostet et vårt, og han strødde vi tra kjøtt, og ta i det endelig gav opp og bare lite av god, ta gav han dem, ta brøyte han til navn, og hva gjør han vidt deg? Abram ble til Abraham, og Sarai ble til Sarah. Vi har igjen den. Og lurte du etter rabbinaren og øren tås etter hva bor ruisen her? Ja, men hai Guds andadrotter. God anda i det her, det var giten, det var åren var det bare kjøtt. Nå hadde de tro Guds år og fylte god. Det stender om Abraham at han var lojen, han fylte god, for han visste ikke hver han skulle fære. Han stender i Hebreabraun 1, visste ikke hver han skulle fære, men han fylte. Og god ander her ut de beit vei for ærefer til å få et ha i sitt navn. Abraham ble til Abraham, og Sarai ble til Sarah. Guds andadrott. Det stender om Adam er god anda inn i hans nesar lufsandan. Og Adam vær et livande sal. Til lufsanden. Men det som alt dreier seg om i Bibelen til at du skal være fødder for ærefer. Det ikke nok at du er bare et livande menneske vi andadrottet. Du må være fødder av nødjon, få Guds anda øyde. Og hikker du så, og i King James, til det som vi skal komme til det som vi vil ta oss om her, Joda vi har, Joda. Jehova, vi har i endan. Hvis det ikke hever har i endan, så det ikke Jehova. Jehova vittnen hever ikke vi Jehova god å gjøre. Det kjenner slett ikke. Det er jo ikke sånn han sa Jesus Krist helter. Det er jo ikke rett skil og rødt og fætan av Guds år i røver, slett ikke. Jesus døg av en kross, ikke en pela. Og han ikke en goder. Han ikke skapter. Han god. Ikke fægeren, men han god soneren. Men hikk, så det alle profetene. Vi tar Elia, det ikke Elia, Elia som Dahl Victor skriver. Det Elijaha. Elijaha. Og kvøy, ja, men altså spyr bort. J-A-H et av Guds navnen til tog. Hva det til stendur? Det stendur øynestand i Salmonen. Vi skjønner navnet ja. J-A-H. Det et av Guds navnen til ja. J-A-H. Og det skal du ikke forveksle ved Jave. God øydslæs Jave. Det et nytt påfunn til Kavhøye. Det er nesten skrått bare på denne veien. God øyde Jehova. J-H-V-H. Det han sier, det som han skriver da ved hebraisk bøkstaven utan skjoldjavne. Så jeg tar skriver bare ved kjaljavne. Så blir skjoldjavne infereret i 17. Det ble skrivet i Oma 4 og 9 4. Vi pikker litt til teknen.
Og tås at vi en rattskikkare, en rabbinare, en rattskikkare, en hebraisk talande, så vet at det her, ja, men til Jehova. Akkurat som vi sier det førskun. Ikke Jehova, til at J-E og enskun sier Je, men det bare uttalen. Men det Jehova. Og H-I skal være her, det fjerde bøkstaven ui tetragrammaton. J-H-V-H. Det skal være her. Annars har du en andlesan god. En deian devil. En deian devil. Skriva Jehova 8H, og det en deian devil. Det slett han. Og skriva Elia 8H, og det ikke han. Det en andleisur klotte. Elia hei vust Guds anda og Guds kraft, Guds eld. Han kallar eld av himmelen. Og Elisha òsne til å ha gjendan. Og Jota. Og Jeremia. Nehemia. Vi har gjendan. Esaia har gjendan. Jeremia har gjendan. Obadiah har gjendan. Jona har gjendan. Mika har gjendan. Sefania har gjendan. Zekaria har gjendan. Det altså hvis du hører noe bøybel. Det ikke alt som hava. Det ikke alt som hava hjärsta til å hava. Det har ikke hjärsta til å takke møte det. Det har ikke hjärsta til å elska det, eller suttja det, eller neka som helst, altså. Klottar. Det nekrar Abramar, og det nekrar Saraier. Vi det ikke avast her, hva det merker at hva bor ut i god brøtte navnet til Abraham til Abraham. Det en tøtning, det ikke bare, jeg halde til skal brøtte, men da vet jeg det her. Nei, det tror at nu vær han en annar, han barst vi god. Og Jakob fikk Israels navnet. Jakob. Det merker og ønsker en supplanter, en svøyjar, en svøykviser med over Jakob. Men Israel merker en prinser til gode. Det tog barst vi gode menn og tog sikra. Han bardest vi en mann som skriften kallar god. Og tog han barst ikke vi en angel, han barst vi Jesus Krist. Han var barst vi Jesus Krist. Her det. Salmur 8:4. J-A-H. Jeg tror ikke vi vi er gjerra. Kanskje skrotta bra på denne veien. God øyder Jehova. Voi akkur hvis vi ikke vet noe som helst. Alt bare endalest oppe til revisjon. Alt køyrer som en blandmaskiner. Man voi kvart oppe til det gjelder nekrand hui. Jeg fyllt ikke sånn klatten. Jeg vet hvordan god øyder. Jeg vet hvor hans bøk Det så sannelig ikke bøkene til Dahl og Victor. Det King James Biblian. Hverskje Møyredla minne og profetene har ha i endanen. Og jeg vet hva det er merker hvis du ikke vet. Nå har vi fortalt det da, kjære så vel.